Hei og velkommen til tipsendingen før søndagens V65-omgang her på Sørlandets Travpark ved min side. Som vanlig Rune Uppsal, og Rune, denne omgangen her så gjør du noe du ikke gjør så ofte. Ja, nå velger vi å kjøre to bankere, for det er litt oversiktlig omgang, og velger da å kjøre på Sørlandsbongen. Dobbel rekkepris, så vi får dobbel utbetaling. Perfekt, så da er det dobbelt så gøy på søndag. Ja. Ja, perfekt. Strålende, vi skal gi dere våre vurderinger, og selvfølgelig så får dere også de lokale tipsene. Følg med. Ja, og da, like så godt i V65-innledningen, så bys det på en alenestrek, Rune. Ja, da blir det en som vi har spilt banker mange ganger tidligere. Det er nummer 10, Gumpenellen. Skal ut første gang på sprint, men han går ned så mange klasser, og at jeg tror ikke det skal by på noen problemer for Eisen å vinne det løpet der. Nei, står jo sånn proposisjonsmessig veldig dårlig inne, bikker jo over grunnlaget bare med 500 kroner her cirka, men hesten er såpass god, og nå står den ytterst ved gjæret, skal ha god plass i volta, og Øystein Kjonsland kan safe litt ut, og da ser vi vel ikke noen som skal kunne ta Gumpenellen i det løpet, sånn som han har fremstått i de siste løpene. Nei, vi gjør ikke det, men hvis noen skal gradere, så kan vi jo foreslå nummer 2, Troll T, eller nummer 8, Nordsjøkongen, som har kapasitet, men feiler stort sett vekk topplasseringen hver gang. Gjør det, og for de som er spinnville, som nummer 6, Tangen Ida, hvis dere ser løpet sist som Vestpolfaksen vinner, var ute mot knallharde hester da, satt fast i rygger og galopperte på oppløpet med det som så ut til å være en del spart i hvert fall. Gumpenellen har trent fint etter forrige start, og alt virker normalt. 1600 meter er ikke favorittdistansen, og kan være litt variabel fra start, men i et relativt lite felt så bør det ikke bli noen posisjonsproblem, og han skal regnes med bra sjanse, synes jeg. V65s andre avdeling er et monterløp, og fra det lengste tillegget, 60 meters tillegg, så kommer vel en av forgrunnsfigurene ut, Ramonas Fighter. Og Rune, du har vært i kontakt med Kristina Hande som rir. Ja, jeg hadde kontakt med Kristina i går, og hun var egentlig optimistisk før den starten her. Hesten er startrask og vil fort være oppe i rygg på de hestene foran. Skal han ta med noen flere, så er det jo selvfølgelig Kristine Kvasnes med Sweet Commander. Vant nå med nesten halv oppløpet sist, men var en del enklere motstand. Og så må hun ikke glemme nummer 2, Sierre Cunius. Gikk et kjempeløp for to dager siden på Kala, hvor han vant. Og så har vi en luring i nummer 8, The Special One, som du nok har litt informasjon til oss for. Ja, jeg vil i hvert fall, jeg sier ikke at det er en hest som går ut og vinner et sånt løp, men at jeg vil ha han til høyre på tipslinjen, det tror jeg nok er fornuftig, var veldig forbedret sist. Vi har fått litt heldige tips fra Kenneth Handeland og hans samboer Lisbeth, som var på besøk hos oss og fikk se treningsløpet og hvordan vi trente, og de mente vi trente for hardt, og da betydde det at vi la om treninga og fikk en effekt av det allerede nå på søndag for 14 dager siden, hvor hesten var veldig bra fra død. Dødens går nå fra jernsko til aluminiumsko til det løpet her, sannsynligvis lette busser fremme, men det får Helene Kåle avgjøre etter varming. Så jeg ville i hvert fall ikke spilt uten The Special One US i dette løpet her. Jeg har liksom sittet og ventet på at han skal slå gjennom i Monté. Yes. Fire hester i Monté-løpet. Ja, Cherokee News, han gikk et kjempegodt løp på Kala nå på tirsdag. Og han gikk ny rekord faktisk, og hesten så veldig bra ut, så den hesten er på vei opp, og som sagt, det er en hest som har stor kapasitet, som jeg føler han har masse å gå på, så det er klart han er under utvikling og blir bare bedre og bedre. Nå skal han jo ut nå her på søndag, og det er klart, nå får han jo, ja, det er jo, nå gikk han jo på tirsdag, så det skal egentlig bare slå positivt ut, så han skal egentlig være et lite hakk bedre, tror jeg da. Søndag her på Sørland, så får vi, ja, så er det nok mer å kjempe om en trippelplass, kanskje helt fremme. V65-3, hvor vi sannsynligvis får en klar favoritt i Øystein Kjomsland nummer 1, Odins Fax, men denne krabaten her er ikke den enkleste å få feilfritt rundt en drabanerunde. Nei, der måtte Øystein jobbe skikkelig for å få den rundt banen siste gang, og det er helt som galopperer for ingenting. Får han feilfritt rundt søndag så vinner han, det er jeg helt sikker på, men jeg er langt ifra sikker på at Øystein klarer å få det til.
Det er en sånn løp som enten så føler man at man har kastet bort masse, masse kryss, eller så er man veldig glad for at man har gardert. Ja, men vi velger å gardere, og Rune, da må vi få plukke fram noen hester som skal på. Ja, nummer 4, Bogade. Imponerte var ikke helt når i uka da han gikk. Ble nummer 3, men en god hest som fort kan dukke deg opp fremme. Mm. Skal du gå litt lenger ned, så er du nummer 8, Hageloma. Det er fin i trening etter informasjonen han er for, og det er en hest som har gått 28-6 på auto tidligere i år. Mm. Bør duge et godt stykke i et sånt lag ja. I hvert fall. Ja. Så har vi også da nummer 2 linje hjem, Johan Kringland Eriksen. Hvordan setter du den hesten inn i løpet, Rune? Det er jo en hest som fort kan være der fremme, har vært litt variabel, men da han vant på Klosterskogen så var han rågod. Odin Fax var bra sist og holdt seg på beina. Det er en veldig usikker hest som ikke kan love et nytt feilfritt løp, selv om han har fine betingelser, så kan han galoppere når som helst egentlig underveis. Så, men det er en stor outsider som absolutt kan vinne igjen hvis han holder seg på beina. V65 sier avdeling, og nok en gang så trekkes en alenestrek opp av hatten, Rune. Ja, nå blir det en Frode Hamrehest, Centurion. Gikk løpet sist og ble nummer 3 på 14.8, uten at han så noe fin ut. Var fryktelig skakk, og Frode sleg litt mer for kjørt han. Nå har han hatt en måneds pause, sannsynligvis behandlet, og kommer garantert tilbake i form enn det han var sist. Og med stor sjanse så er det vel T-testen etter ganske kort tid av løpet? Da blir det T-testen, og da tror jeg ingen rører han. For de som vil gardere da, så har vi vært innom nummer 9, National Thunder, som var helt bortglemt på Jarlsberg Næss sist da han bomba rundt og gjorde et kanonløp på kun å slå til Gukko Rå. Ja, det gikk et kjempeløp da, men nå står i bagspor, må kanskje frem og gjøre jobben utvendig for Frode Hamre. Skal det være noen sjanser, da tror jeg ikke hesten er bra nok til det. Bakker på nummer 4, Centurion. I fjerde avdeling har vi med to hester, Miss Mircea og Pretty Genius. Miss Mircea har et bra startspor og kan få en fin reise og har vel form til å kan kjempe om en trippelplass og vinne, synes vel, og bli veldig tøft mot eldre hester. Pretty Genius skuffet litt sist og sånn har trent forbedret, men enda mangler litt på det nivået vi håper skal være på, så det blir bra å få en gjennomkjøring og et snilt opplegg, så jeg tviler på, vi snakker nok om en premie der. Lightning er veldig følsom, og det er nok en fordel å kjenne den hesten, tror jeg, i løpssammenheng, og feile litt der når hun skulle flyttes innover på startsida. Det er ikke første gang hun har gjort det, så hjemme så virker det uforandret fin, og i kurte på tirsdag uten å tulle og vass, så virker ganske fin den også, selv om den har et steinart løp på papiret i forhold til hva vi er vant til å møte. Så jeg håper det bare oppfører seg og får en grei premie og en ny rekord. V65s femte avdeling, og etter to bankere så har vi råd til å ta på litt hester her, Rune. Ja, da kan vi krysse på litt. Nummer 7, Bakke Søker, blir en naturlig favoritt. Mm. Vinner vel dette løpet feilfritt, men det gjør han jo ikke alltid, for å si det sånn. Skal vi trekke frem noen hester, så er nummer 6, Tallas. Den har jeg ventet på lenge. Går kjempeløp, eller gode løp i hvert fall, men uten å få uttellinger på det. Så har du jo nummer 10, Art Token, som stallen var veldig optimist med en siste gang, og trodde vel egentlig at hesten skulle vinne, og var skuffet da ikke han gjorde det. Kommer nå ut igjen, og da regner vi vel med de har samme ambisjoner denne gangen, og satser på at hesten bare hadde en dårlig dag sist, og da kan fort den stå først på seiersballen. Art Håken, han skuffet meg kanskje litt sist, selv om han kom inn på en bra tid, så synes han burde hatt litt mer igjen til slutt. Han var litt sår i halsen der dagen etterpå, og fostet litt på kvelden, så ja, jeg tror kanskje det var derfor at han liksom ikke hadde det siste lille som manglet sist, så virker veldig slaget hjemme når jeg er på det beste humøret han noen gang har vært på, så jeg kan ikke skjønne hvorfor den ikke skal prestere i hvert fall. Jeg tror vi kommer til å kjøre med sko denne gangen, ikke for at det har ikke så veldig mye å si på han, men vi kan ikke kjøre uten hver gang, vi må spare litt hovo, så motsatt Volter der, det løser han jo veldig fint, og han er nok med helt der fremme direkte, så raskt som han er fra start, så får bare Kolle gjøre som han vil. Shaken Skull, han holder egentlig bra form, sist feilet han
drøye 500 igjen, men kom veldig bra igjen i relativt hardt lag, så kan være en liten outsider. Han ikke lett å vinne med, men en liten outsider kan det være. Formen bra. V65-finalen og flere hester må nok en gang på bongen. Du satser på en Rogalandshest som første hesten på rangeringen i hvert fall. Ja, nummer 11, Bolt Action. For tre løp siden så gikk han i mektig løp her på Sørlandet og vant på 15-6. Han har ikke stått først etter det i de to løpene han har gått, men han har vært ut mot kanonheste, og sist gang så ble han nummer tre bak Vasadio blant annet, og toer bak tipphester hele gangen før, ja, gangen 13 før. Full vei, så hesten er i form i hvert fall. Hesten er i kjempeform, og Kenneth Handeland kan fort runde de hestene her og inn til seier. Må også ta fram nummer 7, Carl Lewis, Øystein Tjomslands hest her. Litt usikker på volteegenskapene til nederlenderimporten, men var faktisk veldig bra i debuten her under sommertravet. Hadde 13 på klokka siste 1000 fra døden, så Carl Lewis fighta ordentlig godt. Trodde at han skulle vinne på Forus sist, men galopperte direkte da. Skulle startmomentet her gå bra, så er dette her en hest som må tidlig på bongen. Ja. Carl Lewis galopperte direkte sist etter å ha levert et bra løp fra utvendig posisjon i det første løpet for oss. Så det er en hest med relativt høy klasse, og voltestart omvendt vei er nok nytt for han, men jeg tror den fasen skal gå bra, og på kapasitet så skal han regnes, så det er jo en outsider. Ringlers Victor har gikk vel 32-9 i prøveløp, og gikk helt greit. Han gikk litt i rykk og napp. Det er en veldig urutinert hest som har sluppet seg nå mye i fart den siste tida. Men jeg stoler ikke 100% på han. Han er som sagt veldig urutinert, og senkingen har gått fort etter han kom på stallen. Men kapasiteten er bra, og det er vel, han skal absolutt regnes i dette løpet. Går han feilfritt, så har jeg god tro på han er helt i toppen. Ja, det var vurderingene til søndagens løp her på Travparken. Som vanlig så setter vi opp andeler via Sørlandsbongen, både til V65 og til V5, Rune. Det gjør vi, og så krysser vi fingrene for at det blir noen penger inn til spilleren denne gangen. Det gjør vi absolutt. Lykke til!